gang og se om jeg kunne få på en måte et svar. Om de tok noe som helst avstand. Det fikk jeg ikke. Så ikke en eneste gang har jeg fått svar som tilfredsstiller meg. Vi krever faktisk ikke så mye. Bare nok til at samfunnet klarer å fordøye problemene, og at endringene ikke flytter vår utviklingsstadium flere hakk tilbake. Og det skjer. Man har kjønnssegregert svømmeundervisning, egne innganger til moskéer, og en drøss med andre ting. Dette er noe vi ikke har hatt i Norge på lenge. Derfor går man tilbake på utviklingsstadiet, og ikke noe som er en tilpasning. Samfunnet er som et levende, dynamisk vesen som har den egenskap at det klarer å fordøye problemene uten at grunnpilarene brister, og at garantien og samfunnet gir folket fortsatt behovet sett til disse rammer. Enkelthendelser og problemer vil alltid skje, men de ødelegger ikke stabiliteten som vi har opparbeidet oss. Det gjør islam. Dessverre. Dette er grunnen til at fokus på islam har økt betraktelig i hele Europa. Og det er større problemer i Europa enn det er i Norge. Men vi er her for å vekke folk, for at vi ikke vil at den utviklingen vi ser mange steder i Europa skal komme her også. Vi ser disse her også, men det er ikke i like stor skala. Og det er fordi samfunnet klarer på en måte ikke å skyve problemene til side, siden konsekvensene er kontinuerlige. Noe som gjør at problemene ikke naturlig blir overgått ettersom tiden går. Det er her endringene de siste 10 årene er gjeldende. Islam kom på banen. Islamsk tankegang og verdigrunnlag har dessverre den dårlige egenskapen at den bryter opp fundamentet i samfunnet, både økonomisk og kulturelt. Den første tiden ser man bare små tegn, da samfunnet har den egenskapen at det klarer å korrigere seg selv for å tilpasse seg det nye elementet. Men symptomene og problemene vil bare vokse til bærebjelkene i samfunnet bryter sammen. Og dette her har skjedd i mange, mange, mange land. Hadde det vært sånn at vi hadde stått her og sagt på en måte en dommedagsprofet om noe som aldri har skjedd før, så skjønner jeg veldig godt at folk står og roper at vi skal komme oss vekk fra Furuset. Men dette har jo skjedd titalls ganger. Titalls ganger har det skjedd. Hva er det noen av dere som har lyst til å leve i noen muslimske land? Og hvis dere ikke har det, hvorfor? Jeg mener, vi drar jo til utlandet for å få litt sol. Kan du ikke bare flytte dit, så slipper du det? Men det vil de ikke. Nei, de står og klager på oss, samtidig som de har lyst til å bo i et trygt land som Norge. Og hva er det som gjør Norge trygt? Jo, det er et verdisett som vi er redde for skal vannes ut. Og det er det som er så rart, for egentlig så burde alle dere her støtte oss. For hva er det står på skiltet? Hva er det står på skiltet? Det står stopp islamiseringen av Norge. Er ikke alle for det? Det er vel ingen som vil islamisere Norge? Heller vil dere det? Men de tror at samfunnet støtter står sterkere enn det islamske fundamentet.
Og her tar de skrekkelig feil. Er det mulig å få de til å roe seg litt? Det er kanskje folk som har lyst til å høre på her? Er det noen som har lyst til å høre på, eller noen som bare har lyst til å høre på de skrike? Nei, ytringsfrihet er på en måte noe som man ikke la. De som kom og delte ut roser i stad. Dere som delte ut roser i stad. Jeg regner med at dere setter pris på ytringsfrihet og de norske verdiene. Kan ikke du be disse folka her om å være stille? For de som tror at problemene blir borte av å stå og skrike sånn som de, da har du tatt skrekkelig feil. I Norge går alt i sneglefart. Man klarer det kunststykket å bruke 40 år på å klargjøre en motorvei. Eller andre politiske avgjørelser som går tregt og så er idiotisk utført. Tross denne idiotien og ubrukeligheten kan man leve med det, for det skaper irritasjon, men det ødelegger ikke balansen i samfunnet. Det som nå skjer med utviklingen i befolkningen og innvandringen i Europa, det er rett og slett som å ta en sprøyte med ebola og håpe at man er i lund. Og da mener jeg ikke at det er mennesket som er ebola, men islam. Jeg må si det noen ganger, for at hvis man sier en ting, så tar folk ting ut av kontekst. For meg blir det latterlig når muslimer sier at volden som skjer ikke har noe med islam å gjøre. Selvfølgelig har det noe med islam å gjøre. Våkne opp, skru på TV-en, skru på radioen. Bruk den her. Hvis det ikke har noe med islam å gjøre, hvorfor er det da umulig å ta avstand fra alt det som står i Koran mot oss vantro? Hvorfor er det klare relasjoner mellom terror og islam? Alle oppegående mennesker forstår at hvis man ikke tar klar avstand og fordømmer budskapet, ja, da vil verdisettet reflekteres i volden man ser. Dette er jo helt logisk. Islam har klart en bragd å love fred, samtidig som over 1,5 milliarder mennesker ikke åpner kjeften når man får konkrete spørsmål om hvor de står. Er dette her en aprilsnarr av episke dimensjoner? Oppå det kommer verdigrunnlaget som ikke er tidsbestemt. Dette gjør at problemene med islam er som dette hjulet. Dette hjulet som bare går rundt og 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 rundt. Ingen løsning. Ingen konklusjon. Ingen slutt. Det må jo være noen som lurer på, når ser man slutten på problemet? Det blir jo på en måte aldri slutt. Skal dette løses, må vi ha en helt annen tilnærming mot islam. En mye hardere linje mot islamsk praksis og praktiserende politikk. Der den sanne islam legges på bordet. Det er bare én ting som fungerer mot islam. Og det er å vise styrke. Islam lever og vokser av tafatthet, forståelse og unnvikelse. Dessverre så er disse egenskapene på topp tre for politikere i Norge. Og nå skal jeg si en ting. Det er ikke muslimer som har skyld i utviklingen hvis den går negativ. For politikere trodde de at det, for dem så kom det sånn.